Har du noen gang følt deg presset i seksuelle situasjoner, og hvordan taklet du det? Ja, det har jeg gjort et par ganger, for å si det sånn. Hei sann, alle sammen. Velkommen til en ny episode av Flyfylla. I dag så blir jeg alene, mye på grunn av at det var dårlig planlagt av meg. Og jeg bare har ikke havnet inn i podcastrytmen igjen. Egentlig har jeg noen gang gjort det, jeg tror ikke det. Men det skal ikke bli kjedelig av den grunn, fordi i dag så tenkte jeg at vi kunne svare på masse spørsmål sammen, og altså i masse forskjellige kategorier. Så jeg spurte dere på Instagram om dere kan spørre meg om masse greier, og jeg har fått inn masse allerede. Jeg vet ikke, jeg føler bare at når jeg har Q&As på Instagram eller YouTube, så kan det bli litt mer overfladisk enn, altså ironisk nok så er den podcasten her på YouTube også, men hvis du hører på den på Spotify. Men jeg føler at en podcast er liksom stedet for å prate mer utdypende og bruke litt lengre tid på å svare på spørsmålene, så det beroliger meg veldig. Eller, altså jeg synes bare hele tanken på det er digg. Og bare som, for å si hva som har skjedd i det siste, jeg har hatt en nydelig helg, vært helt edru, har kun, jo jeg var hjemme og fiksa håret mitt i Tønsberg, og så har jeg vært hjemme, hatt tacokveld med Milda, sett på Farmen og alt sånt, altså jeg har bare hatt en skikkelig god helg. Dette er faktisk mine favoritthelger når ikke jeg drar ut og sånt, og jeg skal bli flinkere til å faktisk fortsette med det. Det er bare litt vanskelig å stå imot gruppepress noen ganger. Så det er det jeg har gjort. Jeg har begynt å bli litt forkjølet, så beklager jeg hvis jeg gjør sånn her ofte. Det er så kaldt. Nå ble det plutselig kaldt igjen, liksom. Herregud, jeg skjønner meg ikke på det været her. Eller global oppvarming. I don't know. I'm not good at miljøting. Sorry. Og så i dag, bare sånn for å oppsummere... Jeg må bare fortelle det. Jeg skulle på lørdag, for meg da, når jeg skulle på, til frisøren, så parkerer jeg til dere som har vært i Tønsberg før, ved makkeren der, ved Foyn, vet at det er sånne kjettinggjerder rundt parkeringsplassen. Altså, det er det vel egentlig mange andre steder enn på Tønsberg, når jeg tenker meg om, men dere skjønner, et sånt kjettinggjerde, så kjettingen henger i en sånn bue, ikke sant? Mellom to stenger. Og så fortsetter det. Og jeg har ikke trynet en gang den vinteren her. Ikke i fjor og ikke i år. Men akkurat når jeg bare skal løfte beinet og gå over, så henger beinet sitt, beinet henger seg fast, så jeg går rett på snøra, og det er så kleint når jeg liksom må reise meg opp og være sånn, må le og riste på huet og være sånn, herregud, så dum jeg er. Og så merket jeg senere at det gjorde litt vondt, så jeg sjekket da jeg skrapet opp hele leggen. Så, fin måte. Altså, jeg måtte jo bare le, men det var litt vondt, det må jeg bare si. Jeg har også liksom tenkt på sånn, kanskje jeg skal fortelle, kanskje jeg skal fortelle litt sånn story times og litt sånn forskjellig, men problemet mitt er det at jeg glemmer de. Og så en vakker natt, når jeg ligger og tenker før jeg legger meg, så får jeg, husker jeg på det, og så glemmer jeg å skrive det på notater. Men jeg tenker at disse spørsmålene her, det kan godt hende at det kommer noe som får minnet friskt, holdt jeg på å si. Så jeg tenker egentlig bare at vi bare hopper inn i spørsmålene. Jeg tenker det kan være litt hyggelig da, å liksom ha en liten sånn spørsmålsdag. Ok, første spørsmål, altså alt er anonymt hver gang dere spør meg noe, jeg ser hvem dere er, bare sånn at det er sagt, men navnet deres og sånt kommer ikke til å bli vist, eller ja, noe sånt, bare sånn at dere vet det. Hvordan vite at en er den riktige personen for deg? Jeg mener at det bare er noe man føler, på en måte noe man vet. Altså, hvis man er interessert, man vil snakke med personen hele tiden, man liksom lurer på hva den gjør, man stresser kanskje litt da for å ikke være interessant nok, altså, man tenker mye mer enn man vanligvis gjør med folk man ikke bryr seg så mye om. Og det er, for å si sånn, veldig viktig at personen behandler deg bra, og det merker du jo om man spør liksom om du har hatt en fin dag, eller liksom er interessert til å høre på det du har å si. Nå sier jeg ikke at man er en dårlig person hvis man er sjalu, fordi det kan være mange grunner til at en person er sjalu, men liksom
ikke sette grenser for hva du skal ha på deg, sånt. Altså, at det et forhold som du trives I, eller en person du trives med, og alle forhold har problemer og krangler. Ingen forhold perfekte, så jeg føler sånn, hvis man skal sette standarden skyhøy, så kommer du til å ende opp singel for resten av livet ditt, fordi alle mennesker gjør feil. Men jeg bare tror du bare vet det, at du føler noe på en spesiell måte med den personen, og at du kan være deg selv, og jeg føler sånn, hvis du ikke føler at du kan være deg selv, hvis du føler at du enten må begrense deg, eller må tenke på visse ting på hvordan du foran denne personen, kanskje ikke riktig. Jeg føler at den riktige personen skal du være 100% deg selv med, og du vil bare være hele deg, og du vil ikke endre på noe med deg selv. Og personen gjør deg glad, den får deg til å føle deg fin og bra nok, og du generelt bare har det bra når du med personen, eller snakker med personen, at du føler deg trygg, og ivaretatt, og respektert. Det tror jeg skal svare på det. Men det ekstremt vanskelig det med forhold og kjærester, og spesielt jeg har merket at når jeg har blitt eldre at det faktisk sinnssykt big deal å være kjærester. Jeg har jo ikke hatt kjæreste på siden jeg var 18 år. Det var da det ble slutt, og jeg nå 24, så det seks år siden jeg hadde kjæreste, men det liksom mye mer seriøst enn hva det var på den når jeg var yngre da. Som altså det skal være. Men det vanskelig, og jeg tror man liksom bare må slutte å stresse så mye med å finne noen, og liksom, man får heller bare nyte livet med seg selv, og nyte seg selv, holdt jeg på å si, og ja, og så bare kommer det, tenker jeg, og så møter du en person, og så bare klaffere, og noen ganger så han interessert I deg, og ikke og du, og andre ganger så det omvendt, så jeg føler bare man må liksom bare leve, og se hva som skjer. YOLO! Hva tenker du om å være med andre etter eksen? Hvor lenge bør man vente? Jeg vil ikke såre. Det her føler jeg folk kan være veldig uenige med det jeg kommer til å si, men jeg føler at hvis det slutt, så må du gjøre ting I ditt tempo. Man kan ikke samkjøre med alt man gjør etter et brudd, og det å ha for mye kontakt med eksen sin og sånt etter et brudd kan være skadelig for dere selv, altså dere begge, og eventuelt et vennskap senere. Jeg ville bare gjort det jeg hadde lyst til. Alle coper på forskjellige måter. Om din måte å komme deg over han å dra på byen, eller finne deg et rebound å ligge med, så må du nesten bare gjøre det. Jeg føler at kanskje man kan ha respekt for hverandre, og kanskje holde seg unna liksom de første ukene, men altså, når jeg slo opp med eksen min når jeg var 18 år, så lå jeg med en annen dagen etterpå. Og det synes jeg ganske sykt, men samtidig så var det det jeg hadde lyst til, og inni hodet mitt så hadde det vært slutt veldig mye lengre enn da det ble slutt. Så for meg så var jeg klar for det, og det føltes riktig for meg. Jeg ville liksom bare være fri, så ja, bare ikke si til eksen din kanskje at du har gjort noe på en måte, og jeg vet det dritt, og har slått opp, og så får du høre det fra felles venner at han eller hun gjorde det I helgen, liksom. Fikk du med deg det, eller sånn, hva skjer? Jeg vet det kan være vondt, men samtidig, prøv å sette deg inn I den andre persons perspektiv også. Det ikke noe personlig mot deg, det handler om hva personen har lyst til akkurat der og da. Så, ja. Jeg tenker, for å oppsummere, så føler jeg at det litt opp til deg, altså. Dere kan jo på en måte bli enige om hvor lenge man skal vente, men samtidig, hvorfor det? Det spørs også hvor lenge man har vært sammen, eller sånn, jeg har ikke nok erfaring med kjærestegreier, jeg tror jeg. Noen gode tips til de som russ nå? Ja, jeg har noen. Jeg var russ I 2018. Da var jeg på buss, bare sånn backstory, og jeg var ikke på buss fordi at, herregud, buss fett, og jeg ikke kul hvis ikke jeg på det. Det var fordi at jeg hadde økonomi til det, og I Tønsberg så det veldig sånn russebussmiljø, og da tenkte jeg at hvis jeg har muligheten til å være med på en buss, så gjør jeg jo det, for at jeg har lyst til det. Det digg å ha en buss å rulle med hver eneste dag, og samme jentene hver dag, og så
føler jeg bare at det et fint sånn fellesskapsgreier sosialt for meg. Så for meg var det absolutt verdt det å være på buss, og jeg angrer ikke på det, men det ikke... Jeg hadde en sånn patch hvor det sto, altså på russedressen min, hvor det sto du ikke russ uten buss, men åpenbart den tok jeg for kødd. Altså sånn, jeg mener jo ikke det. Hele russedressen min var jo bare kødd. Det sto jo anali, i stedet for mitt eget navn. Sånn, altså. Men tips. Jeg ville bare spesielt når det gjelder rus, hold deg unna det. Jeg har sett så mange folk i min egen russetid som tok så mye. Det var blant annet en jente som fikk i seg noe syntetisk, så hun måtte på sykehuset. Jeg ville bare vært veldig, veldig, veldig forsiktig med hva du tar imot, og bare om du absolutt skal gjøre det, bare ikke gjør det, egentlig. Det er veldig mye rus i russemiljøet, og... det er jo på en måte forståelig fordi at man hele tiden drikker og dømmekraften er mye mindre enn hva den er edru, og spesielt når man er sliten, altså man ruller og drikker hver dag nesten i en måned, sånn, jeg forstår at det lett å ta dårlige avgjørelser, men jeg vil bare anbefale å holde meg unna det, kos deg heller med alkoholen, altså det like gøy, og i verste fall så havner du liksom på sykehuset, og i verste fall dø, så jeg vil bare revurtert den tanken litt. Og hvis det blir, hvis du er i en gruppe, det et annet tips, hvis du er i en gruppe, eller en buss, eller hva enn, og det blir konflikter, ta et møte med en gang og ordne opp i det. Hvis ikke, når man går og drikker og sånn, så blir det bare sinnssykt dårlig stemning. Så god kommunikasjon med gruppa eller gjengen du er med, er veldig viktig. Et annet tips, alle de landstreffa og alt sånt der, er ikke verdt det. Ikke dra på alt du får til deg, liksom. Jeg var på LF og LS, og det var gøy, men jeg ikke så fan av liksom sånne svære møtegreier heller, så jeg ble bare sliten av det. Jeg hadde droppet LF, for å være ærlig. Det var helt jævlig for meg, mye på grunn av mye annet, men LS anbefaler jeg. LF, not so much. Altså, du må ikke dra på alt. Et annet tips, bare vær litt økonomisk smart, ikke kjøp alle hettegensere i alle farger, liksom, hvis dere lager hettegensere, og man må ikke ha 4 sanger per slipp, liksom. Jeg tror man får mye igjen for det hvis man prioriterer pengene smart fremfor å se best og dyrest og kulest ut, på en måte. Og siste tips er egentlig bare å ta vare på dere selv, og ikke være redd for å spørre om hjelp, eller spørre om, altså, ja, hjelp. Og også tida etter russetida kan være veldig tøff, fordi du har vært sosial og kost deg en måned, og så plutselig det over. Så hold sammen, snakk med folk om du føler deg deprimert eller nedstemt etter russetida. Det er veldig viktig. Har du en gøy one-night-stand-fortelling, enten om deg selv eller andre? Jeg skal ikke snakke for andre her, men jeg har jo ikke hatt så mange one-night-stands i mitt liv. For å si det sånn, jeg kan ta en, og det er mange år siden, og da var det en som jeg, altså en jeg har ligget med en gang, som jeg har kjent lenge, liksom. Vi liksom hadde en liten greie et år eller to før det skjedde, men vi gjorde aldri noe, altså sånn, vi bare overnatta, det skjedde aldri noe. Så jeg var litt sånn, hvorfor tar han ikke liksom, initiativ? Jeg tør ikke. Og det teit, jeg vet det. Men ja, jeg er fortsatt sånn. Og så var det plutselig liksom, et år eller to etterpå, da, så møttes vi på en fest, og så endte vi med å dra hjem sammen. Og så, det som var gøy var egentlig bare det at jeg ble helt sjokkert, fordi han spurte meg sånn, går det bra? Og så sier jeg sånn, ja, og han bare, hold kjeft mens jeg knuller deg! Og jeg bare, hva gjør jeg nå? Altså, skal jeg le? Skal jeg svare? Skal jeg ignorere det? Det endte med jo at jeg ignorerte det. Jeg var sånn, hva faen, altså, Mr. Porno, slapp av. Liksom, vi ikke på en porno-innspilling nå. Vi i senga mi på en lørdag. Sånn, hallo. Så nei, det var jo, altså jeg bare synes det er så rart når folk snakker sånn der, altså jeg blir helt sånn dirty talk, er ikke min greie, og hvis du liksom aldri har ligget med noen før, synes jeg det er litt spesielt å bare, så jeg bare fikk liksom,
du har sett på porno-vibes, og ja, det skjedde ikke etter den gangen. Men det jo gøy, altså som, man var jo fulle liksom. Nei. Tips til hvordan man kan snu en dritt slash trist dag opp ned, eventuelt hva pleier du å gjøre? Altså, snu den bra igjen liksom. Jeg har blitt veldig flink til å bare akseptere at i dag en dårlig dag, hvis jeg har en dårlig dag. Og så gidder jeg jo ikke liksom å stresse med å få den bra igjen. Jeg tror hvis man hele tiden skal liksom hive etter noe bedre, og hive etter å ja, gjøre ting bedre, eller føle seg bedre hele tiden, så tror jeg at man bare stresser så mye at det ikke kommer til å gå uansett. Så jeg ville bare akseptert at ok, i dag dritt, jeg må få lov til å ha det dritt i dag, og så får vi håpe på at morgendagen blir bedre. Det har hjulpet meg i hvert fall veldig, i stedet for å drive og stresse og skulle gjøre mer ting og føle seg produktiv og alt det der, så blir du bare sliten. Så bare det å tillate kroppen å slappe av og ta den tiden den trenger for å ha det bra igjen. Sånn, du vet ikke hvorfor kroppen din reagerer sånn. Det kan hende det er fordi du er sliten, for det har vært mye sosialt, at du har pushet deg for hardt på trening eller på jobb eller hva enn. Sånn, det er jo egentlig et skrik om at kroppen din trenger pause, på en måte. Så i hvert fall det jeg har gjort, og så dagen etter pleier som regel å være bedre. Hva tenker du om utroskap? Jeg er veldig stor tilhenger av hatergruppa til utroskap, må jeg få lov til å si. Jeg synes det er... Jeg har prøvd å forstå dem, men det er jo ikke noe... Altså, de som er utro, det er jo ikke noe de gjør som liksom kan unnskyldes. Det er bare slemt, fordi du... Det er egoistisk. Du tenker kun på deg fucking selv, og det går så utover den personen du er med. Altså, du aner ikke hvordan den personen føler seg. Den føler at hva er det jeg har gjort galt? Hva er det jeg ikke har som er bra nok? Hvorfor? Altså sånn, sex med en partner er så intimt, og det er så personlig og sårbart, og så velger du å ligge med en annen. Gå bak ryggen til noen, liksom. Det er som å gå bak ryggen og stjele penger fra venninna di, eller kjæresten din, eller familien din. Det er liksom, det er slemt. Og jeg tenker at de som er utro, de har et ekstremt bekreftelsesbehov. Altså sånn, hvorfor må du jakte etter alle andre for å få bekreftelse at ja, du er kjekk, eller ja, du er pen? Altså sånn, og jeg skjønner at hvis man liksom er i et forhold, og det ikke er bra, og så på en måte forelsker du deg i en annen, men for Guds skyld, snakk med partneren din før du gjør noe. Fordi, altså sånn, du kan gjøre det så mye ryddigere enn å være utro. Og det å ikke si noe heller, og legge det over på vennene dine, at sånn, shit, jeg var utro, så skal de gå rundt da, og holde det hemmelig for partneren din. Det er også ekstremt dårlig gjort. Altså, jeg kan fortelle om en ting. Jeg har vært på begge sider. Jeg har vært den personen jeg har vært utro med, og jeg har vært den som har blitt, altså som partneren min var utro mot meg, hvis du skjønner. Begge er dritt. Det jævligste er når du, altså sånn, når jeg, når en person da ligger med andre bak ryggen min, mens vi egentlig har vært eksklusive og sånt, det har vært utrolig vondt, fordi, altså magefølelsen min bare sier det, magefølelsen min fortalte hvem jenta var, til og med. Altså sånn, jeg er ikke dum, men det er så rart hvordan liksom kroppen din skal, eller hodet ditt, skal liksom prøve å rettferdiggjøre det. Eller fjerne tanken på at det faktisk har skjedd, for å beskytte deg selv, ikke sant? Men ja, det var ikke noe gøy i det hele tatt. Jeg følte meg bare dritt. Jeg følte meg så lite verdt. Jeg følte at her er jeg, sitter jeg og åpner meg opp, noe som er vanskelig, og så blir jeg bare altså, dritig på. Pissa i trynet. Altså, sånn, hvorfor kunne ikke personen bare vært ærlig med meg, liksom? Og så har jeg vært på den andre siden, hvor... Altså, det her er mange år siden det også. Men hvor jeg var involvert i en utroskap, uten at jeg egentlig visste det selv. Jeg lå med denne personen, som jeg kjente godt, og så
Og personen sa den ikke hadde kjæreste, at det var slutt, og bla bla bla, og jeg spurte veldig mange ganger. Og du vet, når du har ligget med noen før, så det lett å gjøre det på nytt, så jeg gjorde det på nytt. Viser det seg dagen etterpå at de var kjærester, fordi hun, kjæresten, la ut på Instagram at elsket personen og sånt. Jeg var sånn, ok, what the fuck, det her må du si fram. Og da ble jeg bare ignorert. Og i tillegg så gikk gutta hans mot meg og sa at hvis jeg sier noe, så kommer jeg til å ødelegge for hele, alle gutta og alt liksom. Altså, hør hvor teit der hadde det skjedd nå, så hadde jeg vært sånn, I don't give a fuck, I'm gonna tell her. Jeg fortalte henne det til slutt, men det var jo alt for lenge etter at det skjedde. Men jeg tenkte at det er i hvert fall bedre å si det noen gang enn å ikke si det noen gang, på en måte. Men det ble jo på en måte sånn veldig stygg situasjon. Jeg måtte jo omgås med dem også noen ganger, hvor jeg satt med den der hemmeligheten min da. Og det er jo egentlig ikke min skyld, for jeg ble jo lurt selv, men samtidig så får du jo et ansvar. Så utroskap er utrolig dritt, bare vær ærlig, kommuniser, si hva du mener, sånn, jeg vil ligge med noen andre, så bare si det da, i stedet for å gjøre det bak ryggen til noen. Jobb med deg selv, fordi hvis du har behov for å være utro, så har du det mest sannsynlig ikke bra nok med deg selv. Det var en lang rant, det er en hjertesak. Kjæresten min vil ikke gå ned på meg, selv om jeg går ned på han hele tiden. Jeg blir usikker av det. Har du snakket med han om det? Jeg tenker at det kan hende at han bare ikke vet hvordan han gjør det, eller er usikker på om han kommer til å gjøre det riktig, at han føler prestasjonsangst. Jeg er veldig sikker på at det ikke er noe galt med tissen din. Jeg tror ikke liksom det er det som er avgjørende. Det kan hende altså gutten bare er, eller jenta bare er stresset liksom. Men snakk om det, sett deg ned, prat om det, spør sånn, er det noen grunn til at du ikke vil gå ned på meg? Kan vi snakke om det, eller sånn, vil du fortelle meg liksom? Og da kan du i hvert fall, da har du i hvert fall spurt om det, og så kan du snakke om det, og hvis han sier, eller uansett hva han svarer, så får du jo ordnet opp i det og snakke om det, og ja, jeg føler kommunikasjonen er så viktig. Hvordan approacher et gym crash? Ja, jeg har jo gjort det en gang, som endte i et veldig fint vennskap, som jeg er veldig glad for. Men da, det jeg gjorde var det at jeg hadde jo sett den der hver dag jeg trente, liksom, og jeg synes jo at det var noe sånn interessant, så jeg måtte jo liksom bare, hvem er du? En dag etter trening så jeg at han også skulle dra samtidig som meg, og da satt jeg utenfor og ventet, liksom utenfor hele treningssenteret, og så når han gikk forbi, så sa jeg, hei, unnskyld, jeg må bare spørre, jeg ser deg her hele tiden, altså, hvem er du, liksom? og så trodde han først at jeg skulle spørre om å låne telefonen for å ringe, eller at telefonen min var tom for strøm eller noe. Og han var ikke norsk heller, som for å si, han var svensk. Som jeg er god på svensk, men, og så sa han bare sånn, jeg husker ikke helt hva han svarte, og så sa jeg sånn, men hvor kan jeg finne deg? Eller sånn, og så fikk jeg, vi snappen til hverandre, og så ble vi egentlig bare gode venner, for han fikk kjæreste her, og det var, altså sånn, jeg skjønte jo det, og vi var ikke en vibe uansett på den måten, men et veldig fint vennskap, og veldig glad for at du gjorde det, fordi det er sånn utfordret seg selv greie. Så jeg ville bare gått bort og spurt liksom sånn, enten vært clean ærlig og vært sånn, du, jeg ser det her ofte, jeg synes det er veldig fin, sånn, er du single, eller sånn, vil du ta en kaffe en dag, eller et eller annet? Eller bare spørre sånn, hei, jeg ser det her ofte, kan jeg bare spørre hva du heter, og så går samtalen av seg selv. Ja. Eller, så kan du ta en sånn, en uskyldig en, og si sånn, bruker du det? Kan jeg bruke det apparatet her etter deg? Kan du si fra når du er ferdig? Eller, sånn? Eller vil du spotte meg? Jeg vet ikke. Hva er drømmegutten utseende og personlighetsmessig? Altså utseende så har jeg jo ikke noen preferanser. Det er jo liksom bare det som får hjertet mitt å slå. Holdt jeg på å si. Eller sånn, man merker jo fort om en person er fysisk tiltrekkende eller ikke.
Men jeg har jo ikke noe sånn, å, må ha brunt hår og sånt, det har jeg ikke. Det liksom bare en følelse man får når man ser noen, på en måte, at man synes de attraktive. Personlighetsmessig så synes jeg det veldig viktig å være, ikke være høytidlig av seg, og ha humor, ha bra verdier, være moden på det, liksom på den måten at man liksom forstår, man kan kommunisere og sånne ting, og man trenger ikke å dra ut hver helg og feste, ikke ta drugs, jeg ikke noe fan av det, altså sånn, bare være et normalt menneske, føler jeg. Ja, hva skal jeg si, bare en person som på en måte matcher meg, sånn, som også hører og lytter og ser meg, og så gjør jeg det samme tilbake, og så man kan ha gode samtaler, man kan være ærlig og sårbare sammen, samtidig som man kan tulle og kødde og bare være rampete, på en måte, og at man er like da på hvor mye tid man vil bruke på hverandre, og ja, noen som bare ser meg og bryr seg om meg, og bruker energi på meg, på en måte. Jeg ja, har ikke opplevd det så mye før, så da hadde det vært flott å få inn en sånn en. Hva er du mest redd for? Hvis det er sånn der en spesifikk ting, så er jeg ganske redd for kaldt vann. Jeg synes det er helt for jævlig. Jeg vet ikke hvor det kommer fra, for jeg elsker å bade. Men jeg bare merker at kaldt vann, der sliter jeg. Der får jeg puls bare å tenke på. Og så er jeg ikke redd for så mye, bortsett fra bare sånn sosialt noen ganger. Det å bli avvist, synes jeg er ganske... Jeg er redd for å bli avvist, så jeg tør liksom ikke helt gå for det jeg vil, eller ta initiativ til det jeg vil, og det er jo litt kjipt, men det er jo kanskje også smart å liksom vente litt, på en måte. Jeg vet ikke. Jeg tror jeg bare er redd for å bli behandlet som jeg har blitt før, en gang til også. Det er jeg faktisk veldig redd for. Men ikke inn i hodet mitt. Teoretisk så er jeg ikke så redd for det, men det er bare kroppen min som responderer på en måte, som jeg synes er kjipt, fordi altså, det er mye bedre nå, og jeg sitter ikke og tenker på den relasjonen her hele tiden i det hele tatt. Altså, sånn, den episoden hvor jeg satt og gråt, jeg føler at når jeg ser det nå, så føler jeg at jeg ikke, det er ikke det at jeg ikke er over han i det hele tatt, fordi jeg er over han, men alt det som ble da, rundt, og hele situasjonen, og det som på en måte jeg har følt i ettertid, har vært vanskelig å bli kvitt. Så følelse for personen er totalt borte. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det i podden. Jeg tror jeg bare liksom, visste ikke hvordan jeg skulle ordlegge meg, men jeg tror bare når man har vært i et sånt psykisk nedbrytende forhold, eller relasjon, så er du jo redd for at det skal skje igjen. Fordi også når jeg har vært med folk, og alle har liksom, egentlig ingen har behandlet meg bra, eller sånn som man fortjener, så begynner man jo å tenke sånn, det er faktisk noe galt med meg, jeg begynner å skylle på seg selv, og tenke sånn, oh well, det er jo kanskje noen som bare ikke fortjener det på en måte. Så jeg tror jeg bare er redd for at, eller jeg ser liksom ikke helt hvordan jeg kan bli behandlet bra. Jeg har aldri vært i en sånn relasjon før, bare vært toksik, mannsdominerende greier. Så jeg er kanskje litt redd for at det skal skje igjen. For da blir det bare enda en bekreftelse på at sånn, fy faen. Dette er det du får. Hvem influensere har du mest kontakt med, slags er best venn med? Det er Hanna Martine. Of course. Altså, vi har jo kjent hverandre så lenge, og vi har ikke vært sammen på en veldig god stund, men det som er så fint med venner som er bra for deg, holdt jeg på å si, eller som bra venner, er det at man trenger ikke å se hverandre hver uke, ikke hver måned engang, og når man møtes igjen så er alt greit, sånn, ingen er sinnet på hverandre for at man ikke har hengt sammen på en stund, altså sånn, livet skjer og man har andre venner, men det er alltid veldig fint å være med Hanna igjen, fordi det er som at ingenting har
skjedd, eller sånn, det som at vi ikke har hatt avstand, holdt jeg på å si, ufrivillig avstand, bare sånn, hvor alt som før, og man sklir tilbake i samme mønster, og det skikkelig fint. Og så har jeg blitt veldig god venn med Johanne. Sorry, Johanne, hvis jeg sier det vel, men Johanne, Messi. Du, beklager. I'm not good at the last names that I've haven't heard about before. Men ja, vi har blitt veldig gode venner, og hun en veldig fin jente som bare jeg følte før vi ble kjent med hverandre egentlig også, at jeg følte sånn, vi kommer til å komme godt overens, og ting har bare falt helt naturlig, og vi har blitt veldig gode venner, og det setter jeg veldig pris på. Så jeg har jo ikke så mange venner, jeg kjenner mange, holdt jeg på å si, men jeg har veldig få nære venner, fordi jeg har ikke behov for flere, og jeg trives veldig godt med de venner jeg har, jeg vil bruke mest mulig energi på de jeg har. Men da er det veldig koselig når folk kommer inn i livet ditt sånn der, og bare finner en plass på en måte, og så bare er det helt naturlig. Så det er vel egentlig de, og så har jeg jo også kontakt med Sara Høydal og Victoria Skau og så videre. Men vi henger ikke så ofte sammen. Men de er veldig fine jenter de også, som jeg elsker å være med, og lager alltid god stemning når vi henger sammen. Har du noen gode tips om hvordan man kommer seg over kjærlighetssorg? Jeg tror en veldig lur ting er å kutte kontakten med personen du har gått fra. I min erfaring så er det bare veldig dumt å holde kontakt, fordi man fortsetter bare, man har slått opp, men man fortsetter det gamle mønstret som nå var sammen, så det blir veldig forvirrende. Og så tror jeg bare du må være masse med venner, være masse med folk som du er glad i, som får deg til å tenke på noe annet, og så må du bare godta at den prosessen tar tid. Sånn, det går opp, og så går det ned, og så går det opp, og så går det ned, og så tar det lang tid før det går ned igjen, men så går det ned en dag. Sånn, bare vær tålmodig, og jeg vet at det føles ut som at ingen vet hvordan du føler deg. Og at det er helt jævlig og uholdbart, og at det føles ut som at du, liksom, livet ditt er over, og ingenting gir deg glede, men kjærlighetssorg er en sånn ting som, det er ekstremt, ekstremt, ekstremt vondt, fordi du mister en person som fortsatt er i livet. Sånn, det er som at du sørger over en person som fortsatt lever. Det er veldig rart. Og du må lage deg nye rutiner i hverdagen. Altså, hele livet ditt blir forandret. Men det går over. Det går som regel alltid over. Og du må bare være tålmodig og snill med deg selv. Og prøv å finne glede i noen ting. Og så gjør de tingene som føler deg. For at du føler deg bra. Ikke bry seg om andre på gymmen. Ja. Der er jeg nybegynner selv, holdt jeg på å si. Jeg begynte jo å trene alene i fjor, for cirka et år siden faktisk. Det var noe jeg aldri har turt før. Jeg føler meg så klein, og spesielt jeg liksom hadde ikke så mye koll på øvelsene jeg gjorde. Men mitt beste tips er å bare prøve det. Ha på deg blast musikk i headsetet ditt. Ta på deg et skikkelig fint treningsoutfit som du føler deg veldig. Kanskje smink deg, bare føler deg fresh, ikke sant? Og så bare gjør du det du føler for, og så bare tenker du sånn, altså, ikke alle her er PT-er. Sånn, ikke alle her vet hva de driver med selv. Og mest sannsynlig så tenker alle det samme som deg. At sånn, ser noen på meg nå? Ser de at jeg gjorde det feil? Ser de at jeg feilet på det løftet? Altså sånn, bare ikke tenk. Bare gjør. Så mener. Det er det beste jeg har gjort for meg selv. Fordi det er en sånn frihet å kunne trene alene. Og du drar dit, og du gjør det for deg selv. Og det er liksom det beste du kan gjøre for deg selv. Så jeg ville bare hoppe i det, og bare gjort det, og så går det bra. Hva er det verste som kan skje? Altså sånn, seriøst, hva er det verste som kan skje? At noen ser at du er alene, det er jo ikke ille. Altså, alle trener nesten alene. At du ser klein ut, det er ingen som legger merke til deg. De er så opptatt med seg selv. Sånn, nei. Er du gay? Jeg har jo sagt lenge at jeg ikke har liksom satt noe label eller sånn. Jeg bare tenkte at sånn, blir jeg forelsket en jente en vakker dag, så er det greit.
Men jeg tror akkurat nå i hvert fall, altså jeg vet at ikke alle mener at legning er flytende og sånt, men akkurat nå så har jeg egentlig kommet til den konklusjonen at jeg er mest, eller jeg blir egentlig kun tiltrukket sånn sett av gutter. Og jeg synes jenter er veldig flott og sånt, jeg har vært veldig nysgjerrig på det, men jeg har, det føles bare helt feil å skulle gjøre noe med en jente. Ja, det knyter seg litt i magen, jeg blir litt uvel, så da regner jeg med at det ikke er noe der, altså. Og jeg har jo liksom vært på elsker og sånt, og blitt sjekket opp av jenter, og det er sånn, det er veldig hyggelig, men jeg blir så stresset. Det er så ikke det jeg er ute etter, egentlig. Men hvem vet, kanskje en vakker dag så faller jeg for en jente, liksom. Hvem vet, jeg skal ikke si at det aldri kommer til å skje, men per dags dato så ble jeg kun tiltrukket av menn på det jeg setter der, og har ikke gjort noe med en jente, og jeg tror ikke jeg kommer til å gjøre noe med en jente med det første. Så ja, men hvis, så sier jeg ikke nei. Hvorfor var du ikke åpen om lip fillers fra starten av? Jeg føler at det er ikke noe man, altså det er ingen som må være åpen om det og påpeke det. Altså jeg har aldri nekta for at jeg har hatt det. Jeg har bare, jeg tok det jo når jeg var, hva da, 20 da, 1920, 20, tror jeg, 2021. Og det var en ting jeg gjorde for meg selv, det har egentlig ingen andre noe med. Og jeg ser ikke helt vitsen for at jeg skulle bare sagt sånn, hei, BTV, jeg har tatt lip fillers nå, bare sånn at dere vet. Altså sånn, det er ingen som, jeg skylder ingen å fortelle hva jeg gjør med livet mitt og med kroppen min. Men å nekte for det er noe annet, og det har jeg aldri gjort. Aldri sagt at jeg ikke har det. Jeg har aldri, jugd. Det har jeg aldri gjort. Om jeg, og det føler jeg er det viktigste. Bare ikke ljug, på en måte. Hvis noen spør deg, svar og vær ærlig. Men hvis det kommer offentlige ting, så må jeg ikke svare på det, jeg må ikke ta det opp. Så jeg har gjort alt for å tenke på hvordan det mottas hos folk. Jeg vil ikke at noen skal gjøre noe med seg selv, fordi jeg har gjort det når det kommer til liksom, kosmetiske inngrep og sånt. Da. Så, nei. Det er en ting jeg snakker veldig sjeldent om, og jeg har ikke lyst til å snakke noe om det, for jeg vil ikke påvirke noen til å gjøre det samme, fordi, altså sånn, jeg kan ikke ta, altså, jeg vil ikke snakke pent om det, sånn at folk tenker at, ah, det skal jeg også gjøre, og jeg gidder ikke å si hvor jeg har tatt det, fordi det er det ingen heller som har noe med, og da promoterer jeg det igjen på en måte. Så, nei, egentlig derfor. Hvordan holder du deg motivert til å en treningsrutine? Jeg regner med at det spørsmålet var liksom, hvordan jeg holder meg motivert til å få til en treningsrutine, eller ha treningsmotivasjon, jeg vet ikke. Altså, jeg føler bare at det blir bare sånn på autopilot, at det er en del av rutina mi og hverdagen min, og så trives jeg veldig med det. Jeg ser jo også på masse TikToks på, ja, om trening, liksom. Nytt treningsantrekk hjelper alltid på motivasjon. Bare liksom, jeg tror det ligger jo veldig mye i hodet, liksom. Om du vil noe, og det føles bra for deg, så gjør du det for deg selv, og så, ja. Det er jo egentlig bare, det har blitt en vane for meg nå, men det er jo også veldig sånn, jeg tenker veldig mye i hodet og pusher meg selv på den fronten, uten at det blir sånn usunt pushing. Men bare fordi at jeg har det så mye bedre med meg selv psykisk når jeg er i fysisk aktivitet, og jeg føler det bra med meg selv når jeg ser resultater, eller hvis andre påpeker at wow, du har fått resultater, så blir jeg sånn, nå får jeg lyst til å trene. Altså sånn, det er veldig mange faktorer som bryter inn da. Men i hovedsak fordi at det er bra for meg, og det er bra for psyken min, og det gjør meg godt. Det er en ting som pleier meg, så... Hvorfor tror du at jenter blir knyttet fortere til gutter eller omvendt? Åh, er ikke det en sånn fakta på det her? Jeg tror liksom... Jeg har hørt at gutter blir fortere forelsket, mens jenter blir fortere knyttet. Men jeg, altså... Du, jeg vet ikke. Jeg har ikke noe... Altså, jeg vet ikke om det er forskjell på gutter og jenter. Jeg tror bare at når man er interessert i noen, og om man føler det bra med en person, så vil man ha mer, og det er derfor. Og at man føler seg trygg, og alle vil jo føle seg trygg.
Det den beste følelsen I verden. Det å liksom sovne på noen du glad I. Ah. Flyfylla gir meg seriøst glede I hverdagen. Ah. Hva fikk deg til å begynne? Åh, så koselig. Altså, jeg må bare si det en gang for alle. Sånn. Takk til alle som skriver så fine ting. Til både meg, Milda og de som har liksom vært og gjesta. Tusen takk. Det føles veldig bra å ha en plattform hvor man bare kan prate og bare slappe av liksom. Så det var egentlig derfor jeg startet, at jeg ville bare ha et sted hvor jeg kunne talk my shit again, og at man kan sitte og prate I liksom en time uten at det uakseptabelt, på en måte. Så, og så ville jeg liksom være en podcast som jeg selv ønsker å ha, på en måte, fra unge jenter som snakker rått og ærlig om alt, så jeg føler at man, den podcasten jeg har hatt har vært Call Her Daddy, men det liksom, jeg føler det ingen norske som har tatt den. Så det egentlig derfor jeg ville liksom bare ha noe jeg selv ville høre på, spesielt også når jeg var I den alderen etter videregående typ, siste året på videregående liksom, så hadde jeg elsket å ha hatt en sånn her podcast å høre på da. Har du noen gang følt deg presset I seksuelle situasjoner, og hvordan taklet du det? Ja. Det har jeg gjort et par ganger, for å si det om. Jeg har aldri opplevd en voldtekt, men jeg har opplevd at man sitter med en skyldfølelse for at man ikke ligger med personen. At man, ja, altså, det kan ha vært liksom en jeg har vært sammen med til og med, som har, altså, for meg så det sånn, om jeg har det dårlig med meg selv en periode, så klarer ikke jeg å ha sex. Da klarer ikke jeg å, føler meg sexy, jeg vil ikke at noen skal se meg naken, altså det jo veldig sånn psykologisk fakta at det en greie, at man føler meg så dårlig, så vil man jo heller ikke ligge med noen. Det har jo vært liksom I også forhold hvor jeg har følt at når jeg ikke har hatt lyst, og personen da har snudd seg rundt og driver og du vil aldri liksom sitter jo sukka og skulle gi meg dårlig samvittighet for at jeg ikke Ja, at personen liksom har ligget der og skal gi meg dårlig samvittighet for at han ikke får mus, og jeg har ikke lyst på laks, på en måte. Sånn, respektere hverandre I stedet for. Jeg har også opplevd at jeg har latt folk, eller en person sove her, og at den personen ikke respekterte grensene mine, at jeg ikke hadde lyst til å hverken kysse eller noen ting, og personen valgte å ta seg friheten I søvnet og ta på rumpe, nedi trusa altså litt sånn forskjellig jeg føler liksom det går fint sånn, det går fint, men jeg synes det har vært veldig mange situasjoner med gutter fra jeg har vært ung som bare har skapt et så dårlig bilde av gutter I hodet mitt og jeg synes det så synd fordi det har bare vært feil mennesker og personene har vært utrolig umodne de har vært barn kanskje eller liksom ungdommer, og det sånn, det skal ikke ødelegge for meg fremover. Og jeg har også vært I situasjoner hvor jeg, ja, det har vært en person du har ligget med en gang før, ikke sant, for lenge siden, og så, bare det der at du kanskje på en filmkveld, da, la oss si det her skjedde, ja, det her skjedde vel sånn når jeg hadde skuterlappen da, så jeg, før jeg ble 18, så var det en person jeg hadde ligget med, en person jeg hadde ligget med tidligere da, og så ble jeg invitert på filmkveld, og jeg tenkte at det var hyggelig, vi har jo ikke møttes på lenge og sånt, jeg ville ikke noen ting, jeg hadde ikke det I tankene, og så bare liksom kastet personen seg nesten over meg, og jeg føler sånn, det ikke sted og tid til å si nei. så det var sånn, ja, får vi gjøre det på nytt, men det liksom, jeg følte bare det lettere å bare ha sex, selv om jeg egentlig ikke hadde så lyst I dag, på en måte. Eller jeg hadde ikke planlagt det, eller sånn, det var ikke det jeg hadde tenkt. Jeg føler ikke det sånn om deg lenger. Så da husker jeg at jeg faktisk kjørte hjem og gråt, for det, og jeg var jo ikke, det var jo før jeg ble 18 år, så det var litt sånn, ja, det bare synd å føle at man ikke kan si nei på sånne ting, at jeg trodde seriøst det var lettere å bare bli med på det enn å ta en ukomfortabel samtale, da, på en måte, og si nei, jeg har ikke lyst. Altså, snakk om ikke å ha identitet, sier jeg bare. Det ikke sånn nå, jeg klarer veldig fint å si fra for meg selv, men det bare, det noe
noen skal ta råd fra, eller det et råd jeg skal gi, så det det å si nei hvis ikke du vil. Fordi, ikke at det her har bært med meg resten av livet, fordi det har jo bare vært sånn, ja, ja, jeg tenkte jo ikke noe over det egentlig, det var bare litt sånn, ja, ja, sånn skjer, altså det sikkert det man gjør da, når man begynner å bli voksen liksom. Men si nei, fordi en dag så kan det gå skikkelig gærent liksom. Og så kan du faktisk slite med det resten av livet. Så, ja, hva skal jeg si, hva var egentlig spørsmålet? Hva var egentlig spørsmålet? Presset seksuelt, ja. Ja. Så jeg føler at det har blitt det, men samtidig så har jeg jo også ikke stått opp for meg selv. Og det kan jo være forskjellige grunner til det, at jeg aldri på en måte, at jeg ikke turte det, eller at det var ukomfortabelt, sånne ting, men det er derfor jeg synes det er viktig at man liksom er enig om å ha sex, og man er enig om å gjøre ting da, at man spør, heller spør en gang ekstra, en gang for lite. Fordi man, alle, begge har et ansvar i senga, og begge må kommunisere og si fra. Og selvfølgelig, når jeg var yngre, så var jo ikke det på en måte, man lærte jo ikke så mye om samtykke og sånne ting på skolen, og så videre, så det er jo ikke noe rart at jeg ikke visste helt hva jeg skulle gjøre flere ganger, og at jeg hadde liksom ikke noe særlig forhold til sex. Det var bare sånn, jeg trodde man bare måtte gjøre det for å gjøre det, på en måte. Ja. Jeg føler man lærer også mye av det, dessverre. Nå ble det dypt her, beklager det. Vi er snart ferdige med denne episoden her, altså. Her det et spørsmål fra en litt yngre garde, om jeg kan si det sånn. Er det innenfor å bruke tampong i 10. klasse, og hvordan spør mamma om å kjøpe det til meg? Vet du hva? Når du får mensen, så er det innenfor å bruke tampong akkurat når du selv har lyst til det. Jeg ventet litt med å bruke tampong, mest fordi at jeg syntes det var litt skummelt, eller det var litt sånn uvant å liksom skulle ha noe oppi der hele tiden. Og jeg var litt sånn redd for at den skulle forsvinne og litt sånn forskjellig. Og da er det spesielt viktig å spørre mammaen din. Jeg tror ikke mammaen din synes det flaut å svare på. Jeg tror hun bare, hvis ikke hun har tatt samtalen med deg, så tror jeg hun er litt sånn usikker på hvordan hun skal si det. Jeg tror hun liksom bare hadde satt pris på om du spurte henne om tips, fordi mammaen din har hatt eller har mensen selv. Det er en grunn til at du er født på en måte. Så, og hvis ikke du vil spørre mammaen din, fordi det er en grunn til det, så spør helsesøster på skolen kanskje, eller en lærer. Jeg tror ingen du spør tar det på en annen måte enn positivt. Jeg tror alle hadde satt pris på å kunne hjelpe noen i en sånn situasjon, så snakk med folk du føler deg trygge på, søk opp, kanskje ikke på Google hele tiden, men liksom søk opp helsesista, spør helsesista, altså sånne ting, men det er ikke unormalt å bruke kondom, sier jeg. Ikke unormalt å bruke det heller, men ikke unormalt å bruke tampong uansett hvor gammel du er. Har du mensen, så har du mensen, og tampong er mye lettere å bruke enn bind og skulle skifte det hele tiden, spesielt hvis du blør mye. Så er det veldig, altså det er en veldig fin løsning å bruke tampong, for at du kan gå lengre uten å måtte gå på do og skifte ting hele tiden. Men et tips, hvis du blør mye, så ville jeg vurdert å bruke den grønne eller rosa, for de observerer mer blod. For det er for, altså du står på pakka, så står det dråper, og jo flere dråper, så betyr det jo mer du blør da. Og så skifte tampong hver tredje time på de dagene du blør mest. Altså, ikke gå lenger enn 3 timer kanskje. Det er det jeg ville vurdert, fordi da kan du blø igjennom, og ikke sov med tampong. Det anbefaler ikke jeg. Og så, på apoteket, så går det også an å kjøpe tamponger med melkesyrebakterier, som er bra for dåsa di, og få litt oppi der når du har mensen. Du trenger ikke å bruke bare det, men bare en gang innimellom, liksom. Det er dritdyrt, da. Men, det er verdt det. Så jeg tror, hvis ikke det har kommet inn enda et spennende spørsmål. Nei, jeg tror det er det for denne episoden, og jeg har snakket og bablet en evighet. Jeg håper ikke at dere har svett i øra, beklager det i så fall, men dere hører på en podcast. Så jeg vil bare takke dere alle sammen for så gode spørsmål dere alltid stiller meg, og at dere er så åpne og ærlige med meg. Det viser jo bare at dere stoler på meg, og det er altså et sinnssykt kompliment, så tusen takk for det. Og så håper jeg dere fikk svar på det dere lurte på, og hvis ikke jeg svarte på spørsmålet ditt, så kanskje jeg gjør det neste gang.
Og så håper jeg dere har en fin uke videre. Hvis du hører på denne her på Spotify, så ligger den også visuelt på YouTube med video, så dere kan se meg hvis dere har lyst til å se hvor vakker jeg er i dag. Og så hadde jeg satt pris på om dere ratet podcasten i Spotify, eller likte den på YouTube, eller whatever. Så tusen takk for alle fine tilbakemeldinger, og at dere forteller meg at podcasten min gjør lys i hverdagen, eller er morsom å høre på, og alt det der. Det betyr skikkelig mye, og jeg føler at det her er en skikkelig safe place, hvor vi bare kan være oss selv, og bare ha det hyggelig. Så ja, nei, nå er det nok prat. Tusen takk for at du hørte på oss. Ses vi neste tirsdag. Ha det bra.